I dag så blir det sånn, den måten vi underviser på, den måten vi kommer til å gjøre fremover. To timer forelesning. Så får dere en midttime fra 11 til kvart over 12 med lunsj. Og så en oppgave å kikke på. Og så forelesning hjem fra kvart over 12 til 2 da. Det er det som blir opplegget nå fremover. Og dette er vel de siste mandagene vi har. Fra neste uke så går vi over til hver torsdag. Og så får vi se om det blir nok antall ganger når vi kommer på vårparten. Men det skal vi nå ordne. Ok, ja, det har vært helg i mellomtida. Hva gjorde vi på forrige uke? Jo, vi har lært litt metodikk allerede, i hvert fall. Dere har lært mye begrep. Nå er vel ikke alle de begrepene på plass allerede, men dere skal jo ha våren å innarbeide dem på. Og la oss bare repetere litt da. Så startet vi jo med den overordnede revisjonsstrategien. Sånn, eller først da, så la jo ledelsen fram regnskapet, og så påstår de disse påstandene. Og da har vi lært flere ganger de viktigste påstandene som vi konsentrerer oss om. Det er jo da når det gjelder resultatregnskap, fullstendighet, gyldighet og periodisering. Og så har vi også nøyaktighet da, som vi har vært så vidt innom. Og så påstår de også i balansen av fullstendighet, eksistens og verdsettelse, altså korrekt verdsettelse. Og så må vi... Sånn, det påstår dem. Hvem påstår egentlig ledelsen det her for? Hvem er det de legger frem det regnskapet her for? Ja, det er greit å vite. Det er jo først og fremst eierne, sant? Først og fremst eierne, som gjerne vil vite hvordan selskapet går. Og så sier eierne, ja, men det her har vi ikke greie på selv. Vi vil få inn en person som for det første har kompetanse på det her, som kan og kontrollere sånne regnskap. Og det kreves visse teknikker, men så stiller jeg også krav til han at den er på en måte inhabil eller uavhengig, slik at den på en måte ikke har noen bindinger til daglig leder, så det er en person som vi kan stole på. Det er liksom de to viktigste kriteriene, at den er kompetanse, og at den har, han er habil, for å si det sånn, at den er uavhengig. Det er jo et av de viktigste tillitsfaktorene til revisor. Ok, og så skal vi sette i gang, og så, jo, det vi må gjøre, vi må lage en overordnet revisjonsstrategi, sant? Og den består av tre element. RVA, kan man godt si det, må forsvitte et fint ord, eller sånn, fin stikkord. Først, R-en står for risiko, sant? Vi må vurdere risiko. V-en står for vesentlighet, og A står for angrepsvinkel. Og da husker dere at angrepsvinkel, det var jo samme som den kombinasjonen av test av kontroller og substanshandlinger. Og så vi husker akkurat at denne her ikke skar i nullpunktet, men litt oppå. Risikovurdering, sant? I tilfelle, altså jeg kommer til å bruke mye Finn Fjordsen, eller Fjordata-eksempelet. Knyttet til Finn Fjordsen, eller det eksempelet, så var jo risikovurdering at han Finn var troende til å påvirke resultatregnskapet positivt for å få en best mulig best mulig resultat, og da kjenner dere til at en av de måtene eller mulighetene man i størst grad har mulighet for å påvirke resultatet gjennom feilperiodiseringen, eller bevisste å manipulere periodiseringen. Så det var jo vår, i risikovurderingen, så var det en konklusjon, spesielt periodisering, altså det var mer også, men jeg bare nevner den. Og så måtte vi da lage en revisjonsplan av året på hvert enkelt område. Hver gang vi startet da å revidere salgsinntekter, varekjøp, varelager, første vi tok frem da, det var det som sto i den strategien, og der sto det periodisering, og da var vi spesielt obs på feilperiodisering når vi begynte å revidere på områdene. Og på områdene så lagde vi revisjonsplan, som rett og slett er opplisting av de revisjonshandlingene vi ønsker å ta. Og da er det den røde tråd, sant? Da må vi frem med rød krittet her, nemlig fra det som står i den overordnede revisjonsstrategien og det som står på en enkelt revisjonsplan for hvert enkelt område. At det går en rød tråd mellom det som er sagt her og de handlingene du gjør. Den røde tråden. Dersom du får intern kvalitetskontroll, noe av han kvalitetskontrollen legger vekt på, så er det at det er en rød tråd. Du må finne den røde tråden. Og det, ja, da må du ha papirer i orden. Og så, ja, det var vi innom. Og så når det gjelder vesentlighet da, så var vi jo innom det også litt i dybden siste gang, men vi ble ikke helt ferdig. I forhold til fjordata så vi jo der på at vi beregnet en vesentlighetsgrense på 60 000.
Det er jo ganske lavt da. Og så var vi også innom begrepet postvesentlighet, som ikke var aktuelt i fjordata, så var vi innom begrepet arbeidsvesentlighet, som da er den operasjonelle vesentlighetsgrensa som du får med deg ut når du skal begynne å revidere på området. Da sier sjefen din, partneren, eller altså sjefen, sier hvor store feil du skal bry deg om, for å si det sånn. Og da er det forskjell om du får et varelager på et bokført verdi på 10 millioner, så vet du at det er ganske stor forskjell dersom du får beskjed om at okay, vi bryr oss ikke om feil under 1 million, eller at vi bryr oss ikke om feil under 100 000. Det er der arbeidsvesentlighetsgrensen kommer inn. Hvor mye du kan på en måte tillate deg å overse feil knyttet til et konkret område. Men vi kommer mye tilbake til dette når vi nå skal senere over på områderevisjon. Beklager, men jeg er litt sånn småforkjøla. Ok, så gikk vi gjennom dette med vesentlighetsgrense, så var vi kommet og gikk innom den ene ISA 320. Den finner dere i revisorhåndbok. Og så er det også en annen som heter ISA 450, vurdering av feilinformasjon identifisert under revisjonen. Og der er altså regelen det at du skal akkumulere alle feil som du finner. Du skal på en måte ta dem inn i ditt register. Og så skal du foreta en vurdering av dekket feil akkumulert under revisjonen. Og det er ofte vanlig i små bedrifter at du korrigerer alle feil som er funnet, uansett. Men i store bedrifter, sånn som vi snakker om, så er det sånn at du gjerne akkumulerer de feilene som du har funnet, og så vurderer du, skal vi korrigere her, eller skal vi ikke? I små bedrifter vil du korrigere alt du finner. I store bedrifter så er det ofte sånn at okay, du korrigerer ikke, med mindre summen av de feilene du finner er vesentlig. Og da vil feil kunne motvirke hverandre, men litt avhengig av på hvilket nivå de er. Om de er innenfor samme post, så kan de det. Altså en feil i varelager ene veien, oppveier en feil i varelager andre veien. Mens når det er snakk om feil i ulik retning på ulike poster, så blir det en vurdering av hva man skal gjøre. Det skal vi komme litt tilbake til når det gjelder sånne ting. Det har faktisk vært gitt noen eksamensoppgaver på det, i hvilken tilfelle du skal motregne, og i hvilke tilfeller du ikke bør gjøre det. Men det skal vi komme tilbake til. Feil bør rettes, og man skal forstå begrunnelsen for så eventuelt ikke skjer. Og det er klart, men de fleste tilfeller så vil jo da selvsagt selskapet gå med på å rette feil hvis det er en udiskutabel, at det er en feil som hverken er bevisst eller ubevisst, eller som ikke er bevisst da. Og forsvitt også dersom det er ubevisst. Eller begge deler. Så vil man jo vanligvis rette feil. Men det kan jo være tilfeller der man er uenig om en vurdering, for eksempel. For eksempel ut av skattefordelen, om den skal balanseføres eller ikke, så vil det jo kunne medføre et forbehold, for eksempel i revisjonsberetningen, hvis han ikke ønsker å korrigere, sånn som revisor mener det korrekte. Ja, så hvis man finner, det kan jo være at det skjer endringer i planleggingsfasen som gjør at man endrer vesentlighetsgrensen, for eksempel hvis du plutselig under revisjonen får vite at selskapet skal selges, så vil jo du gå fra å legge det i, sånn at vi hadde for fjordata for eksempel det her da, så la vi sånn cirka nedre snitt av nedre intervall. Hvis du da i utgangspunktet har lagt i øvre intervall, og for dette her har vært et selskap med liten interesse, de har ikke banklån engang, det er ingen som bryr seg så hardt om det regnskapet her, annet enn skattemyndighetene, med hensyn til å beregne skatt. Vel, hvis det da, du får informasjon om at her er nye eiere på vei inn, så vil du legge det i nedre intervall. Ja, så skal vi komme litt tilbake til dette med vurdering av feilinformasjon enkeltvis totalt, størrelse og feil, og effekten av feilinformasjon tidligere perioder. Altså dette med om du kan motregne eller ikke. Alt dette skal kommuniseres med styret, revisjonsutvalg, og identifisert feilinformasjon, ja, effekten av feilinformasjon i tidligere perioder, ja, det er jo visst sånn finnes da. Og så skal du også ha en uttalelse fra ledelsen, skriftlig uttalelse om at identifiserte feil, enkeltvis totalt, er uvesentlig. Det inngår en større uttalelse fra ledelsen, som er et brev på to sider, hvor ledelsen sier at de har gitt revisor all informasjon de kjenner til, og ikke har holdt tilbake noe for revisor. Vi skal komme tilbake til den, men hvis dere ser i ISA 580 uttalt fra ledelsen, så er det der en mal eksempel på et sånt brev,
som ofte revisor så skriver ut i brevet, så får man ledelsen til å signere på at på dette brevet. Hvor sterkt det brevet står juridisk, det er jo ikke prøvd noe særlig i praksis da. Men det er klart at hvis du har et sånt brev, hvor de har sagt at de har gitt all informasjon, så stiller du i hvert fall sterkere enn om de ikke hadde gitt et sånt brev. Så det er i hvert fall klinkende klart. Men altså, hvor sterkt det binder, det er jo litt omdiskutert da. Ok, så tenkte vi skulle se litt på, er dette et teoretisk begrep, eller er det anvendelig praksis? Og jeg husker, jeg levde jo den vilvarelse at i børsnoterte selskap, så er det stort sett alltid sånn at du legger frem et regnskap i januar-februar, og så når generalforsamlingen avholdes en måned eller to etterpå, så er det det samme regnskapet. For der finner børsnoterte selskap, der er det så lite feil, at det er sjelden at de korrigerer regnskapet etter at det er lagt frem i pressekonferanse og sånn. Pressemelding i hvert fall, ofte pressekonferanse. En sånn resultatframleggelse, sikkert sett av at det er i Dagsrevyen og sånn, at for eksempel Statoil og Hydro og sånn har sånne pressekonferanser, kan legge frem resultatet for 2014, bare vent nå, så skjer det i løpet av nærmeste uka. Og så sitter noen journalister, stort sett finansjournalister og en del analytikere og hører på. Det er jo ganske kjent. Dere bare følger med nå fremover, så er det en del sånne. Og så tenker man, ja, dette er egentlig resultatet, men så er det faktisk, jeg ble litt overrasket da, når jeg så den artikkelen her i Dagens Næringsliv, nå er det jo 3 år siden da, men likevel, 3,5. Men overrasket når faktisk det her, når jeg las den artikkelen her, for det står jo faktisk at det korrigeres ganske ofte også i små, eller i børsnoterte selskap. Det var faktisk 47 børsnoterte selskap måtte korrigere årsresultatet mellom pressemelding og generalforsamling. Og her ser dere størrelsen på feilene, etter å presentere for investoren første gang, noen fikk lavere årsresultat, andre fikk større. Og her ser dere liksom feil da, korrigert positivt. Det var faktisk 4 stykker da, som fikk korrigert resultatet positivt med over 10%. Altså i stedet for 100 millioner i overskudd, så var det plutselig 110 millioner i overskudd, for eksempel. Så det er jo ganske mye. Men det var faktisk hele 10 av dem da, som fikk mer enn 10% dårligere. Så det er klart at hvis dere ser på vektinga her, nå ligger det ganske mange midt på her da, men ellers så ser dere at vektinga er jo tyngre her nede, ja, ganske mange på null da, det kunne være, det er jo nesten en sånn motstrid nå, det står korrigere, men det kunne være, altså feilen er korrigert, men ikke så stor. Ja, man kan jo også da, det her er vel årsresultat, tenker jeg, ja, det er årsresultatet etter skatt da. Og det er klart at hvis feilen, vi lærte vel dere at når det gjaldt, en måte å fastsette vesentlighetsgrensen på, er 5-10% av resultat før skatt. Og hvis du tenker på 25% skatt, da, bare for å ta sånn ca. 27% som skattsatsen er, så vil jo det si, da vil det si 3,75 til 7,5. Men dere ser jo at her ligger jo en del, det her er ikke tenkt før nå da, men dere ser jo at det faktisk har korrigert litt også for mindre ting da. Men det kan jo være for eksempel sånn at det kan være individuelle feil, som til sammen er mindre, men som man likevel gjerne vil korrigere på da. Altså at det kanskje er en stor feil en vei, og en stor korreksjon andre veien, og som man gjerne vil få fram. Men dere ser, det er faktisk en del tilfeller, så det overrasket meg at det var såpass mange. Det stod også at det var, jeg husker ikke noe liksom basen for det her, men det står også at det gjaldt over halvparten, men nå er det jo mange, mer enn 100 børsnoterte selskap da, men det var kanskje de større. Så står det, de børsnoterte selskapene gjør feil på feil i sine regnskaper, det er jo kanskje å overdrive litt da, litt tabloid fremstilt, men etter at fjorårets resultat var presentert, mot over halvparten av feilene av selskapene rett opp i feil før årsrapporten gikk i trykket. Altså, og ble grunnlag for generalforsamling. I februar legger de børsnoterte selskapene frem resultatene for fjoråret. Deretter begynner årsrapportene å dukke opp utover våren. Det er jo sånn som jeg beskrev folk her. Men i mellomtiden er de børsnoterte selskapene blitt tvunget til å rette opp feil som allerede var presentert for investorene. Dette gjaldt i år for hele 55% av selskapene på Oslo Børs, ifølge Ernst & Young.
ja, litt rart at det 55%, for jeg tror det jo mer enn 100 børsnoterte selskap, men om dette var den 100 største, det ikke sikker på da. Men det var også en sånn illustrasjon av hvilke feil det var snakk om, og en del av det var jo ikke bare feil, men det var vurderingsposter, hvor på en måte var uenighet. Du tok ikke med det her da, men det var en del av dem var ikke nødvendigvis feil, men at det var poster der det var uenighet mellom revisor og selskaper. Men det vi kan konkludere med er at det vesentlighetsbegrepet som vi har snakket om, det er relevant. Det brukes. Ok. Da får vi et lite sånn temaskifte her. For nå skal vi nemlig gå over på det første området, innkjøpsområdet. Skal vi ta det i detalj? Det som skjer fremover nå, det er at vi begynner å se på områdene i detalj. Og vi skal få en eksamensoppgave, midtimeoppgave nå i dag, knyttet til innkjøpsområdet. Og hvis vi rekker, skal vi også ta en liten sånn vesentlighetsoppgave knyttet til Glamox. Skal vi se litt på etterpå. Ok, nå går vi fra DOR, og så begynner vi på en måte på en detaljert revisjonsplan på området. Og det første spørsmålet da er jo på en måte å si hva er på en måte hovedtransaksjonen her. Jo, det er varekjøp. Det som vi også vil ta i forlengelsen av det her er jo kostnadsområdet. For det henger ihop med, altså det har en ganske lik postering som innkjøpsområdet. Og det vanlige er da at vi har debet varekjøp, og vi har leverandørgjeld med kredit 60. Ja, presentasjon i regnskapet, det kjenner dere sikkert også til. Altså varekjøpet inngår jo under driftskostnader, og leverandørgjelda inngår jo under kortsiktig gjeld. Skal vi se litt på to måter å bokføre varekjøp på. Og så har vi regnskapsforstandene som er aktuelle her. Vi skal se på risiko, internkontroll, og skal vi se på revisjon av varekost, både når det gjelder test av kontroller og substanshandlinger. Og så har vi en del vedlegg knyttet til dette her da. Prestasjonen i regnskap har vi jo tatt, det har vi jo sett på knyttet til fjordata. I resultatregnskapet så er dette post 3, varekostnad, og så er det leverandørgjeld under kortsiktig gjeld i balansen. Det er to måter å bokføre varekjøp på. Den tradisjonelle måten, butikkmåten, det er jo da bare kjøre alle varekostnader føre som kostnad, og så venter du til årslutt, og så teller du varelagret, og så korrigerer du varelagret årslutt. Altså den gamle butikkmetoden, sant? Kanskje en gang i året, eller kanskje flere ganger i året, men du vet på en måte ikke varekostnaden din før du har telt varekjøpet. For det vet jo dere, sant, at varekjøp det er jo IB eller lagerbeholdning pluss varekjøp minus UB-beholdning er varekostnad. Sant? For eksempel da, hvis du starter med null i, bare for å ta en enkelt tilfelle, eller starter med null i inngående balanse, og så har du foretatt et varekjøp på 100, men så har du igjen ved slutten av perioden varer for 20, så er jo forbruket kun 80. Men poenget er at du vet jo ikke varekostnaden før du har telt opp varelagret. Nå er det færre og færre butikker som har det på denne måten, men det de gjør da, at ved årslutt så telles varelagret, og differansen mellom opptatt varelager og bokført varelager, som ikke har korrigert siden ofte siste varetelling, korrigerer slik at bokført varelager blir like opptalt, og varekost kan ikke beregnes før varelagret er opptalt. Hvis vi for eksempel har gjort et varekjøp på 100, som står her, og så skal vi se, dersom opptatt varelager er kroner 20 større enn bokført fra forrige periode, vel, så må vi øke varelagerbalansen, og så får vi den kreditering av varelager. Var litt sånn, stemte jo med det jeg hadde der borte, og da får vi en varekostnad til sammen på 80. Det var bare tilfeldig at det stemte her da, men det var greit nok. Sånn, men vi har det her ikke før vi har telt varelagret. Den andre måten som er IT-basert, altså ved hjelp av et lagerstyringssystem, så er det jo sånn at da når du kjøper ved kjøp,
Så balanseføres kjøpet. Så da blir motposten ikke varekjøp, men varebeholdning. Og det er jo som vi sa i fjordata-tilfellet, sant? At ved å kjøpe et varelager så akkurat like rik. For du har på lageret liggende oppe i hyllene et varelager som er nøyaktig like mye verdt som leverandørgjelda di. Så du er akkurat like rik. Men da er det sånn at ved salg da, så bokføres varekostnaden. Så hvis vi tenker oss nå at den varen her er solgt for 135.000, se bort fra moms, så får vi jo en salgstransaksjon, salgsinntekter på 135, og så tømmer vi varelagret samtidig med at vi selger for 100, og så får vi da en fortjeneste her på 35. Det er jo en simultan kostnadsføring, altså simultan samtidig med salget, og som er det vanlige. Sant? Det er jo blant annet den mest brukte metoden for å få til dette her på, det er jo den strekkoden, sånn zebrastripene. Slik at automatisk så korrigeres varekostnaden og varelagret. Fordelen er også da at da vet du hva som skal være på varelagret til enhver tid. Og da får du jo på en måte varelagertegning annet innhold, for da blir det jo sammenlignende det som ligger der med det som er i listene. Jeg husker hva en gang jeg kjøpte masse varer en gang. Ja, det var en anledning. Jeg kjøpte masse flasker på Polet, bare for å si det som det var. Det var ikke et eget forbruk, men det var i forbindelse med en fest i hva man arrangerte. Og så hadde jeg fått ei for lite, mente jeg da. Og da gikk han inn på lageret, så hva han skulle ha på varelageret, så gikk han inn på lageret sitt, på baklageret, så hvor mange flasker han hadde, og han hadde ei for mye. Så da fikk jeg den flasken som jeg etter mitt syn rett matte skulle ha. For da hadde han sjekket på varelageret i hvert fall, med mindre han hadde på en måte ei for mye fra før da, i andre sammenheng, så hadde jeg da fått ei for lite. Så sant? Og dere vet også da at de går inn og sjekker, hvis du spør etter vare, så går de inn og sjekker hvor mange de har på lager. Og så av og til så går de også inn og sjekker, men kanskje de har på butikken vår i Ålesund, og så kan de gå inn på nettet og sjekke også der. Ja. Men det betinger jo på en måte at du da bokfører både ved varekostnaden på den måten, eller varekjøp på denne måten, og så tilsvarende varesalg, at belaster ved varesalg. Men det aller fleste begynner jo å ha det sånn. Da. Det er noen få butikker som fortsatt bruker den gamle måten. Men nok om det. Et litt sånn tenk over dette eksempel. Ta utgangspunkt i den tradisjonelle måten å bokføre på, vi står omfor. Dette er den tradisjonelle. Hvordan vil det på bakgrunn av kunnskap om kontrollretning og motpostkontroll gå fram for å revidere varekjøp med sikte på å oppfylle de tre mest sentrale lengseforstandene, fullstendighet, gyldighet og periodisering? Ja, hvordan er metodikken som vi snakket om den metodikken sist, sant? Da kommer det også frem til at vi brukte begrepet oppskrift. Altså vi hadde kontrollretning, primær sekundærkontroll og oppskrift på kontrollene våre. Og da har vi her nå visse målsetninger for varekjøp, nemlig fullstendighet, gyldighet og periodisering. Og for leverandører så har vi fullstendighet, eksistens og verdsettelse. Ok, hvordan vil vi revidere fullstendighet på det området her? Dette her er viktig å få fram, for dette er metodikken, hvordan dere går fram. Og husk at jeg ga dere oppskrift på rekkefølge, sant? Eller rekkefølge. Og da var det liksom fem punkt i den oppskriften min. Og da brukte jeg hele tiden en fast oppskrift, analytisk, test av kontroller. Og så var det først primærkontroll, og så kom sekundærkontrollen til sist. Sånn, og hvis vi nå da først skal se på hvordan reviderer vi, la oss si, fullstendighet her. Hvilken av disse kontoene er det vi setter fokus på hvis vi skal revidere fullstendighet? I henhold til vårt opplegg så er det kreditpostene som vurderes for fullstendighet. Og de vurderes da direkte for fullstendighet. Samtidig med at vi får revidert dem for fullstendighet, så får vi også revidert motposten indirekte for fullstendighet. Varekjøp indirekte for fullstendighet. Hva er kilden for en fullstendighetstransaksjon? Hva er starten på en fullstendighetskontroll? Hva er startpunktet? Vuggen, der transaksjonen starta. Sånn? Der den starta.
Det er jo ganske logisk da, for hvis du skal sjekke at du har fått med deg alt, så er det ikke noe vits å sjekke det du har fått med deg, for det har du fått med. Men spørsmålet når du skal ha fått med alt, så må du sjekke når, hvor det her startet, om alt som var med i starten også er kommet med inn i hovedboka vår. Og da, en måte å gjøre det på, det er å kontakte leverandøren, og det vi skal kikke litt på i dag, og så ber vi han sende et kontoutdrag, slik at vi kan få med alt som han mener at vi skylder han, og på den måten så får vi med også alle varekjøp som skulle vært med her. Så da starter vi med kontrollretning. Gyldighet da. Gyldighet. Hvilke poster er som kontrolleres primært for gyldighet? Jo, det definerer vi som debetposter. Direkte for gyldighet. Og da kontrollerer de også samtidig indirekte at den leverandøra vi har, den faktisk eksisterer. At den er sann. At den eksisterer. Ja. Det, og periodisering tar vi. Det er jo normalt også å ta litt periodisering, så vi har vært innom en del, og verdsettelse, men det tar på en måte primærretningene. Regnskapspåstandene vi har, har dere her. Og det er dem som står, de står i revisors håndbok, så dere trenger ikke å pugge dem. De står i ISA 315, post A124, men det skal komme tilbake til. Vi har altså et sett for resultatregnskapsposter. Og vi har et sett for balanseposter. Der har vi bare fire da. Og så har vi, nå heter det vel ikke velferds- og allokering lenger heller, det heter rettigheter for kvittelse. Ja, ok. Det er kallet da for formell eksistens. Det er greit nok. Så har vi egentlig også noe når det gjelder å presentere selve regnskapet, altså presentasjon og innhold av selve årsregnskapet. Det skal dere ta med som en handling også, men den delen her legger jeg ikke så mye vekt på i undervisningen, fordi at dette går ut på at rett og slett at årsregnskapsprogrammet også da konverterer dette over et regnskap som er satt opp på presentert på en rett måte og har det korrekte innhold i forhold til regnskapslovens krav da. Og det er klart at her nå, altså, det er jo på en måte sånn at det som da står i resultatbalanseposten, saldobalansen, er blitt overført på en korrekt måte inn i årsregnskapet. Men det skal ikke vi dere skal ta det med som handling, men det går ikke vi så mye inn på. Og det er på en måte ikke der risikoen er. Hvis du bare har oppfylt målsetningene for resultat og balanseposten, så er det ikke noe problem egentlig i dag med så mye teknologiske muligheter som vi har til å få overført det korrekt til et årsregnskap som blir, ja, gjennom bruk av en årsregnskapspakke da. Hva er risiko på området? Hva kan gå feil knyttet til et varekjøp? Ja, det er mye det. Vi har jo vært innom det knyttet til fjordata allerede, sant? Spesielt dette med feil periodisering. Og det som er rettesnor her er jo overgang av risikokontroll. Man kan trikse, spesielt hvis man har mulighet for å trikse i føringa. Så kan man jo... Altså poenget her er jo at du må... Også i forhold til lager... Altså det henger jo ihop også med triksing på lagerområdet. Og det viktige er på en måte at det du registrerer stemmer overens med det som de fysiske bevegelsene som skjer. Eller så kan det da være også private utgifter. Private kjøp. Hvis du skal ha en eller annen privat kostnad dekket da, av selskapet, kanskje en sånn 10.000 eller noe sånt. Hvis du da, sant? Problemet er at du har en debit, du går i banken og betaler, eller du betaler via nettbanken en eller annen privat kostnad, og så får du en faktura på samme beløpet, men det her er rett og slett privat. Og det er klart at hvis du er lur da, så kjører du ikke den på en sånn reisekonto, hvor det til sammen er 100.000 på året, og revisor går hjem med alle 100.000. Da kjører du heller de 10.000 på varekjøp,
hvor de 10.000 bare en liten transaksjon blant varekjøp på 100 millioner. Som ville jeg gjort det. Altså, men dere skjønner hvordan det tenkt, sant? Så det klart at hvis en ønsker å manipulere, så vil man heller kjøre på den måten der. Det har jo vært, jeg var senest nå, så var det jo en, det har vært en del tilfeller, det var senest nå en på Aker Brygge, finans, innenfor finansbransjen, så var det jo et underslag på en som hadde sendt, men han hadde jo sendt også private kostnader, altså egentlig falske fakturer fra sitt eget selskap da, som var sendt inn, og så satt han selv og godkjente det hos finans, i finansselskapet da. Så det var en falsk faktura, og det kan jo skje. Jeg vet ikke hvordan det er, men poenget er jo at da må du i så fall spesifisere de fakturene på en måte som gjør at den stemmer overens med det, altså innholdet stemmer overens med det selskapet driver med, slik at den ser ut til synlig i hvert fall en OK faktura for den som mottar det. Det samme skjedde jo også i en sak i Kystdirektoratet i Ålesund, vel? Der var det jo også en som satt og sendte inn noen falske faktura fra eget selskap. Og der var det jo egentlig også kommet dit hen at det var erstatningssøksmål mot revisor for det selskapet. Men det ble jo forlik da, så jeg vet ikke hvordan det endte, men det ble forlik. Men det er klart at, ja, vi kommer litt tilbake til den der, men men det vet du jo egentlig, det var jo salgsområdet hos leverandøren, så vi kommer tilbake til den saken under salgsområdet. Men da skjønner dere litt sånn hva det her kan være. Eller for eksempel at private mobiltelefoner, private PC-kjøp, det kan jo skje, eller det skjer sikkert også. Og spørsmålet er jo liksom sånn at han kjøper til hele familien, men spørsmålet er jo liksom hvor ofte du skifter mobiler og ofte du skifter PC-er. Det er jo relativt ofte i dag da. Så det er ikke alltid så lett å kontrollere. Eller du kan jo på en måte, du kjøper, eller familien min er ikke sånn da, jeg har jo en minst moderne telefon, men kanskje du på en måte som leder da, kjøper først din flaggskip av en telefon, og så etter et halvt år så leier du den, og så gir du den til annen familiemedlem, og så, ja, en sånn typisk litt triksing da, men det kan være en del sånne ting. Det kan også være ubevisste feil. Det skjer jo. Mottatt varer, ikke bestilt. Sånne telefakskataloger, for eksempel. Jeg har sikkert lest litt om dem på folk som mottar egentlig det som er et tilbud på å stå i en katalog, og så er, eller det formuleres som et tilbud, men så er det egentlig en faktura. Og hvis så kontrollerer at det her opplysningen stemmer, og så står det da at egentlig du signerer på en bestilling. Det er sånn, altså mange som har trikset på den måten der. Faktura ikke er samsvar med mottatt, bokføring av ikke godkjent faktura, og dobbeltføring av faktura. Altså jeg har jo en kompis som jeg sagt som driver med sånn kursvirksomhet, og han har ikke tall på hvor mange ganger kunden har betalt både fakturaen og purringa. Så det er jo da en godkjenning av en dobbeltfaktura, en dårlig kontroll, sant? Jeg var ute for det motsatte selv en gang, og skiftet frontruta på bilen. Ikke en bilen jeg har nå, for det var slik at det var en annen verste enn det som er aktuelt nå. Og da husker jeg, det var en sånn egenandel på 2000 eller sånn, og så betalte jeg dem først på stedet. 2000, og så rett etterpå så fikk jeg en faktura på egenandel i posten. Og da var jeg ganske sint. Eller det vil si, jeg var litt moderat da, for at jeg fant ikke kvitteringen på den egenandelen som jeg hadde. Da jeg ringte, så jeg var litt forsiktig da. Men det er klart, sånt skal jo ikke skje, og ja. Nei, det var noe med noen nummer og noen greier. En sånn unnskyldning. Men og derfor er det innmari bra av og til å betale per bank. Slik at du kan i hvert fall, det er innmari rart at det beløpet er belastet akkurat den dagen, sant? Da protesterer jeg meg ikke, men slik at du har dokumentasjon på at du faktisk har betalt. Ja. Fullstendighet, ja. Ikke mottatt, bokført faktura. Skal også komme litt tilbake til. Og dette med verdsettelse. Ja, vi skal komme, liksom, hvordan vet vi at fakturaen, hvor fakturaen er blitt av?
husker en gang jeg hadde en her på huset mange, mange år siden. Så hadde jeg en reiseregning som jeg fikk aldri betalt da, så den var kommet bort den reiseregningen. Men altså, jeg hadde jo rest og jeg rekonstruerte hele greia da, for jeg hadde noen bilag og noen kopier, noen bankbelastning og sånn. Så jeg klarte å rekonstruere og fikk pengene mine. Men det morsomme var jo at da vedkommende slutta sånn et par år etterpå, så fant han fakturaen min i skuffa hans. hadde tydeligvis da blitt liggende igjen, eller på en måte, altså kan jeg ramle bak, sant? Det var vanlig bak under skuffaen og sånn da. Men det var jo ikke kontroll på inngående faktura da. Ja. Ja, men vi skal komme tilbake. En måte å gjøre dette på, har jeg sånn på huseliste blant annet. Omregninga, leverandøren ble feil omregna, er en risiko, men mindre noe forferdelig greit med euro. Det var grusomt å gjennomføre sånn omregning med lire for mange år siden, for det var så store beløp. Italienske lire, men nå er det jo lettere etter at vi gikk over til euro. Med euro har du et naturlig forhold til. Sant? Det er sånn cirka 8-9 en plass. Men lire, vet du, det var så mange decimaler der at det var helt, eller nulla og sånn, at det var umulig å ha noe naturlig forhold til det. Ok, internkontroll på området. Det som er viktig og hensyn, altså du kan si, det første du gjør er på en måte å sjekke om ledelsen har peiling eller har kontroll, har sånn noenlunde å følge med. Eller på en måte om du bare, altså ofte så er jo ledere, i hvert fall i mindre selskap, så er de så opptatt av å selge, eller opptatt med det de egentlig skal drive på med, det er jo helt korrekt da, at de egentlig ikke følger med hvordan det går økonomisk. Det er inne med en forskjell også. Jeg vet jo folk som kona driver butikk, og mannen er inne hver kveld og sjekker omsetninger, altså på nettet. For eksempel. Altså han følger tett med hvordan det her går, for han er spent på hvordan det går. Mens andre, det er liksom, ja, vi får noe å se hva vi kommer frem til når resultatet, når året er ferdig. Overordnede kontroller, altså hvor bevisst er ledelsen på å følge opp bevis, sånn som på overordnede nivå, budsjettkontroll, rimelighetsvurdering, bruttofrihetsanalyser for eksempel. Gjennomsnittlig kritikk for leverandører, hvordan ligger den an? Vi skal se på eksempel på dette. Avstemning av mellomværende, gjennomgang av leverandørens konto, sjekke, og det skal vi komme tilbake til eksempel på ganske fort. Og ledelseskontroller, altså på en måte følge opp sånne ting som omløpshastighet på, eller gjennomsnittlig leverandører. Har de oversikt over det her, eller er det fullstendig blåst, for å si det sånn? Ja, rutinemessige kontroller. Vi har, altså egentlig så, jeg mener jo det at vi trenger ikke å gjøre handling mer komplisert enn noe er, og vi har jo allerede sett på innkjøpsrutiner, hva slags handlinger vi har der på innkjøp. Det er jo bestilling, det er mottak av varen, det er altså inngående faktura, kan vi si, godkjenning av den, og så er det betaling av leverandøren. Dette er jo gjerne da dokumentert i form av en paks eller en bestillingsseddel, eller det er ofte at du får en kopi av ordreseddelen fra kunden, fra leverandøren, mener vi. Sånn? Du kan ha en intern bestillingsseddel, men du kan også ha da en, du får en ordreseddel fra gjerne på nett eller e-post og sånn, hvor du på en måte får bekreftet bestillingen din. Flyet så skjer jo det, sant? Ellers har det vært litt ille. Der får du jo, på samme måte som du får fly, et sånn bekreftet bestilling, så får du også her da. Mottak, det er jo gjerne en pakkseddel, og så har du inngående faktura her da. Mottakskontroll varer, kontroll mottak av faktura, faktura mottas, faktura registreres, og kontroll av faktura mot mottak bestilling, er jo viktig. Når kan det skje? At du sjekker inngående faktura mot pakkseddelen? Jo, det kan skje når som helst. Men her, avstemning av pakkseddel mot fysikk, det kan bare skje på et tidspunkt, nemlig det varer mot oss. Skal du gjøre den kontrollen der, så er det eneste fotøyeblikket, det er akkurat når varer mot oss, at du kan sjekke at pakkseddel og fysikk stemmer overens. Mens mot pakkseddelen, den ligger jo her hele tiden. Men akkurat den kontrollen der. Bør man gjøre det da? Må man gjøre det? Kontrollere
fysikk mot pakkseddel? Er det stor man såpass med sin leverandør at det her er korrekt? Det er ikke det. Du kontrollerer, du teller? Ja. Innmari mange butikker, altså sånne forrett, altså dem som driver butikk, de har det innebygd at du mottar ikke et parti uten at du sjekker fysikken. Jeg tror nok det er ganske vanlig å gjøre, faktisk. Og det er klart at du gjør det jo, det kan hende du dropper på noen knappnåler, men du gjør det i hvert fall på smykka, for å si det sånn. Men jeg tror de fleste har det ganske innebygd. Kontrollprisutregninger. Har du fått en korrekt pris? Det er jo viktig. Bare godkjente fakturer bokføres. Kontroll mot dobbeltføring. Kontroll med bokføring. Korrekt konto, beløp og så videre. Og periodiseringskontroller kommer inn her da. Vi skal se litt på en sånn rutine. Innkjøpsrutine. Og vi skal også se litt på jeg skal ramse opp til sammen en del 8 viktige kontroller i en sånn innkjøpsrutine. Hva som er viktig. Bare som en sånn huskeregel. Vi skal ta før vi går, ja, vi kan begynne på rutina. Den består da, altså når det gjelder sånn å beskrive rutina, så bør jo de fleste egentlig litt større bedrifter har jo egne rutinbeskrivelser for hva som skal skje hos dem. Og hvis dere har vært inne i et hvis noen kanskje har jobbet i en sånn kjede, så er det ofte at den kjeden har spesielle rutiner. Altså hvis du jobber hos 7-Eleven, eller hvis du jobber hos Rema og sånn, så er det spesielle rutiner på hva som skal skje. Og de bruker samme rutiner overalt. McDonald's for eksempel tror jeg er ganske strikse på sånne ting, for eksempel. Og da kan denne rutinen være en kombinasjon av en verbal beskrivelse og et systemkart. Som vi har her. Hva er fordelen med en av de andre, han har sagt? Fordelen med verbal beskrivelse er at det er relativt fort gjort å skrive opp. Ulempa med en systemkart er at det tar ganske lang tid. Det tar innmari lang tid å skrive det. Men nå har det jo litt fått bedre måter. Altså før, vi satt jo med sånne linjaler og sånn, og skrev med piler hit og dit. Og satt og gjorde det rent manuelt, men nå har det jo et sånne tegnprogram også her da, som gjør det enklere å skrive sånne rutiner. Bare hente inn en boks og så putte på en strek fra den boksen til den boksen og sånn. Og med hvert tema vertikale, med horisontale, mens du drev og tegner skjeve streker. Ja, så det blitt lettere. Fordelen med så her, en sånn kart, det er at det gir en ganske god oversikt. Det er en ganske god oversikt. Det vi skal gjøre nå, begynnelsen av neste time, så skal vi se på en konkret sånn rutine, skal se på viktige punkter i en rutine, før vi da går videre på samme område, og så skal vi få en midtoppgave knyttet til akkurat det her. Nei, den folket her. Den tas med samme dag. Så den, det er en relativt, ja, eksamenskrav fra 2009, men det er ganske god på akkurat her da. Ok, skal vi ta en pause der?